Okay, back to game, og er alle våkne? Det er så vidt jeg, selv om jeg faktisk ikke tror at det var natt akkurat nå. Her var det ganske fint. Her kunne man hatt hytta. Ja. Men, hei, ja, vi skal bruke den båten, jeg vet det. Vi må reise videre fra denne fine plassen. Egentlig så burde vi ha bygd en hytta her, egentlig burde vi ha gravt i jorden, egentlig burde vi ha samlet sånne fluesopper, i tilfelle vi skulle ha fest en dag. Og egentlig burde vi ha tatt den kjedelige brune soppen også, som jeg ikke vet. Er det kantarell, det tror jeg? Hei! Her har vi vært før! Her står det både fakler og en. Krysser sitt spor. Der stod det en crafting table som jeg har satt opp før. Men hvor har vi dratt hen herfra da? For vi har ikke reist den lange veien. Rundt. Vi har aldri sett hva som er rundt. Det har vi tydeligvis. Ja vel. Ja, det er jo sånn det pleier å si det. Når vi er ute og reiser og tror at vi er på fremmed grunn, så dukker det plutselig opp. Enten så dukker huset vårt opp, og det kommer det ikke til å gjøre nå. Sånn kryss fingrene, bank i bordet, det kommer det ikke til å gjøre nå. Men så står det plutselig en fakkel der. Og i en verden der det bare bor en eneste Will Smith, og det er meg, der er det bare jeg som kan ta satt opp fakkel. Og er det noen som kan huske om det gikk an å seile imellom? Den greia der, er det ei øy, det er ikke ei øy, det er en halvøy. Så den må vi rundt. Ikke se, og der er det hull i jorda, hadde jeg sagt. Det er hull i fjellet. Kan vi se. Jeg likte meg i grunnen her. Først. Der borte er det noen løgne grønne ting. Rare grønne ting. Det er nok bare noe glitching. Ja, det var bare noe ganske vanlige sukkerrør. Uff. Jeg var et lite øyeblikk redd for at det dreide seg om noen helt nye ukjente monsterfisk som drev og vakte høyt i vannskorpet og trua alle som kom forbi. Ja vel, her går det an å seile igjennom. Her ligger kysten til høyre. Ah, shit, det var det dumme. Jeg hater virkelig blekkspruter. Her tror jeg det var med, dette tror jeg egentlig er den ørken som vi gikk i land på. Ja, og der borte er fjellet. Så langt reiste vi den gang for å finne en ørken. Så vi har, det er grunnen til at vi ikke har reist forbi der vi hadde reist forbi. Vi har bare kommet dit som vi hadde reist forbi. Og nå har vi kommet til der hvor vi tok en brå venstresving. Vi rakte ut handen og tok en brå venstresving. Og så drog vi til ørkenen, og der fant vi mye rart. Yes, sånn var det var. Og der er den der, det lille fjellet. Som vi da, men nå har jeg seilt oss inn i en bukt. Og for de som ikke vet hva en bukt er for noe, så er det en fjord eller en passasje som ikke har passasje. Men vi rundt hele det greiene her. Ok, vi får gjøre det da. Vi skal jo holde oss inn til høyre siden, og da må vi jo gjøre det. Kan ikke vi plutselig gå ut av båten og finne en ny høyre siden? Der er det gjennomferdsel der da. Og nå går sola ned. Nei, dette er nok også en bukt. En bukt med begge ender, og her kan jeg komme gjennom, men da kommer båten min til å gå i stykker. Kom ikke opp. Her var det fint og smalt. Det går nesten an å hoppe over. Men ned, det går an å komme helt igjennom. Det er en helt annen ting, og det går an å komme helt igjennom. Men det var det ikke noe poeng i, og nå går det alt for fort.
from a balcony to end your dead end. Og når man vil sejle tilbage igen, det gør man ikke. Man går på land der. Hvad siger? Nej, der går han at komme igennem. Kanskje. I mørke. Det går han at komme igennem. Oh, forsigtig nu, Aril. Ikke krasje båten. Wow. Det gikk han å komme igjennom. Du skal aldri gi opp før han har gitt opp. Der borte da. Hva det som har lagt dette her? Mojang er en merkelig mann. Han sitter og lager noen helt utrolige, smale passasjer. Helt av seg selv. Og der fortsetter. Og der kom regnet, ja. Ja, men vi skal sove likevel. Opp på en liten sånn sandbanke skal vi sove. Og vi skal aldeles ikke miste båten vår. Skal vi se. Sånn. Ja vel, under vann. Sånn, sove. Her. Takk. Hei, det er langt der ute, der, mens vi sover, det er båten vår. Kom an båt. Ja, altså, vi kom der bort fra, og vi skal... Jeg må bare se det. Jo, vi skal den veien. Vi skal bare ta igjen båten, som ligger for anker midt ut på fjorden, sånn. Det var mye igjen. Men går det an å seile gjennom her, da? Det var fascinerende her. Det var masse ørken. Hvis vi hadde vært på jakt etter ørken, så hadde vi funnet noe. Men det går det an å seile gjennom ørkenens... Ingen ørkenåpning. Back to game, hadde jeg sagt. Da må vi seile rundt her borte. Og her, da. Her er heller ikke noe igjennom. Her kan det være noe igjennom. Det skal vi se når vi kommer lenger bort. Her er ikke noe igjennom. Skal vi se. Da må vi altså seile oss rundt i all slags forskjellige ørkenting. Nå har vi seilt oss inn i en ørken. Ja, det er en sjeldenhet. Du seiler deg inn i en ørken og ikke finner veien ut igjen. Det er det ikke mange som gjør. Se på dette, du Marco Polo. Den har du aldri vært med på, og ikke du heller, Columbus. Du seilte deg aldri inn i en ørken, sånn at du ikke fant veien ut av ørkenen igjen. Det er bare spesialisterne som gjør, og vi har bare denne ene båten. Og her kommer vi muligens igjennom, ja. Som jeg sa, hva er det med denne Mojang? Han lager de mest finurlige små passasjer til ingen steder hen. Ok, men til høyre, folkens. Nå har vi kysten til høyre igjen. Og poenget med det er jo at vi før eller siden faktisk skal finne veien tilbake igjen. Men først skal vi se hvor langt vi kommer her, og om vi kommer til helt fullstendig ukjente ting som vi før aldri har sett. Merkelige biomes. Med små rare fugler og svære kuer og all slags dyr, men ikke blekkspruter. Blekkspruter er plagsomme. Ja, det er ikke kysten. Dette er kysten. Sånn. Og forsiktig nå, båt. Vi må aldri seile langt ifra kysten, for denne båten kan gå i stykker når som helst. Ikke bare hvis vi treffer på blekkspruter, men båten kan gå i stykker helt av seg selv plutselig. Den bare finner på å gå i stykker, og nå har han glemt å se ned på havbunnen, om kanskje det finnes onde templer der. Og
Det vil jeg bare ha sagt, at hvis dette, de som har disse undervannstemplene med monsterfisk, hvis det en eller annen form for dyrkelse av ukjente guder, så jeg imot de. Ja, det ser jeg rett ut. Disse jeg imot. Jeg synes ikke at de skal få holde på dette viset. Og der inn var det også en ørken. Nå har vi fått ørken på begge sider, egentlig nesten. Hvis vi ikke har seilt rundt oss selv, det kan man se på. Ja, det har vi jo. Vi har seilt rundt oss selv, faktisk. Men det går jo ikke an. Det tror jeg ikke noe på. For kysten ligger til høyre, og til venstre er det bare enten hav eller utkjønka ting. Og vi seiler mot, skal vi se, ja, vi gjør ikke det da, men vi seiler mot, ikke nordvest, jeg tror vi seiler mot nord faktisk, men jeg vet ikke hvorfor jeg tror det. Det var egentlig bare for å si noe om det, men her var det jo fascinerende. Men det var veldig, altså, når vi var der nede, kom vi faktisk til å bo. Når vi var på begge de to stedene, kom vi da faktisk bo. Så var det ikke antydning til ørken. Nei. Så dro vi langt av gårde, like langt som vi har dratt nå nesten, for å finne ørken. Og da fant vi ørken, og her er det bare ørken. Det er ørken overalt. Ørken og hav, ørken og hav. Det er som har kommet på en måte til det sørlige Middelhavet, og her går det sikkert ikke an å reise igjennom. Der har vi han. Mojang har vært her med spaden sin, nei, med skjeia si, og lagt en passasje som er omtrent så store at du ikke kan få et modent jordbær gjennom. Nei. Ok, vel. Vi går i land litt her. Ja. Dette ble jeg litt forvirret av, skal vi se. Ja, ned der, ja. Men da er vi på rett vei, men jeg synes jeg så noe her borte. Hva er det? Det er sikkert noe helt vanligt. Det er bare jeg som har det store fremmed land blikket på meg. Det er tre. Det er tre i ørkenen. Men se her, vent litt. Hvordan kommer jeg gjennom her? Hallo? Hvordan kommer jeg gjennom? Men jeg kommer ikke sikkert ikke gjennom den rette siden. Ja. Oi. Tempel. Jeg går og henter båten. Ja, det skjedde noe med ørkenene her. Mojang med den lille skjeia si, han har begynt å fylle opp ørkenene med sånne elvelignende små kanaler. Og nå kan ikke jeg huske hvor båten er henne. Det er jo liksom det jeg driver med, det er jo aldri husker hvor jeg har vært henne før. Der båten! Men, vi må bære den over. Det er sånn som sørlendingene. Og skulle vi gjøre hvis ikke havet var der, da måtte vi bære båtene. Og det skal vi gjøre nå. Jeg kom igjen, båt. Han ville ikke gå i stykker. Det var fordi jeg ikke hadde øks. Sånn. Der har vi båt i basseng, har jeg nær sagt. Nå har vi båt i inventory, og nå kan vi følge den. Skal vi se, hva er det her han var? Ja. Da mangler han Marcus Mojang, og han har ikke vært her med skjeier seg på et lite område, og derfor så
var det ikke mulig å seile dit, men det gjør ingenting, for vi skal gå dit. Og så problemet at nå vet vi ikke hvor kysten lenger. Så man må gå helt tilbake igjen. Og til den andre siden må vi tro at det kysten, men det vi ser foran der faktisk et tempel. Og nå det at de som liker gambling, de kan begynne å vedde. Har vi vært i det tempelet før, eller har vi ikke vært i det tempelet før? Jeg tror vi har vært i det tempelet før. Og at vi har mistet fullstendig draget på denne turen, skal vi se. Men vi må bort og se da. Vi må løpe gjennom ørkenen og se at om man har vært i dette tempelet, men hvis jeg skal være helt ærlig, så ønsker jeg at man har vært i dette tempelet, for nå har vi ikke mat mer. Vi har mat, men vi har masse sylter. Sånn. For det som skjer i templer er at vi fyller opp inventoryen, og så det veldig bra helt til vi finner et nytt tempel, og så fyller vi opp inventoryen igjen. Og så blir det et problem, og her har vi faktisk vært, ja. Her har vi vært. Holy, hva nå vi på ville veier. Det helt sant. Nå vi på ville veier. Og solen går ned, og hvor fort skjer døgnet i dette spillet. Og hva vei kommer. Kan vi se. Så han. Sorry, kid. Du ikke med i denne episoden, du. Nå må jeg da se, ja, den veien det vi skulle dra sånn cirka, og her det vi nå må sove. Men jeg har ikke nerver til helt å gi meg før jeg har funnet det barste havet. Jeg må finne det barste den kysten som ligger til høyre, skal vi se. Sove først, ved siden av kaktus. Sånn. Hvis du skal holde deg ved kysten, det var den. Hvis du skal holde deg ved kysten, så aldri gå vekk fra kysten. Altså, kysten blir vekk. Altså, dette har vi jo vært på før. Den der, hvor ble det havet? Oi, jeg har mistet havet. Så der var det usj det, som jeg pleier å si til katten. Det er usj det. Men regnet stoppte, men det er lenge siden nå. Skal vi se. Dette som jeg ser der borte kan være kysten. Men, og det antagelig kysten, vi må bare gå langt nok for å konstatere det. Vi må svømme også. Men, hva har vi gjort her da? Altså, vi skulle ikke ha vært her. Etter min mening så, når vi kom til den store ørkenen der borte, som ikke er så fryktelig langt herfra, så gikk vi til venstre. Og nå har vi dratt til høyre. Og det egentlig så det bare amatører som driver og opererer med relative begreper som høyre og venstre. Men vi gjorde noe det. Og nå må vi bare tippe hvor kysten er henne, og dette er nødt. Så lenge det ligger til høyre, så skal det være kysten. For hvis vi nå hadde vært på vei tilbake der vi kom ifra, så hadde det for det første ikke sett ut sånn som dette, og så hadde det vært med nødt til å prøve litt. Jeg tror denne episoden blir litt lang, men jeg er nødt til å se hva som er rundt odden der borte. Og så skal vi gå i land. Kan vi se. Oi! Ja, men det gjør ingenting, for nå seiler vi bare ut fra ørkenen. Hallo, der var det jo masse med sopp og greier. Hei, jeg skal forbi dere. La det ligge åpent. Ja, det er litt sunne. Det kan være åpent. Ikke tjanka igjen det nå. Nei. Det egentlig, jeg kommer og går rundt. Jeg tror ikke det åpent nok. Sånn. Hold dere unna blekksprutene. Se etter
underjordiske templer som tilhører dyrkingen av aggressive religioner, og dette mener jeg skal være kysten. Det sjanser vi på. Vi sjanser på at her kommer dra, nå har vi i hvert fall aldri vært. Det må jo være riktig, skal vi se. Det feil. For nå drar vi i feil retning. Dette antagelig veien hjem igjen, og det skjønner jeg ikke noe av, for da skulle det ikke låg til høyre. Men det kan jeg ikke bry meg om nå. For hvis jeg skulle følge den opprinnelige retningen, nei, for vi har jo gått rundt nesa, så vi kan ikke følge noen opprinnelige retninger. Skal vi se, den opprinnelige retningen vår rett borte ved der. Ja, det skal vi ikke. Men det betyr at det fastlandet som vi i sin tid reiste fra, det ligger til venstre for oss, og det skulle ha ligget rett foran oss. Geografi antagelig den vanskeligste vitenskapen i hele verden, og det nesten umulig å holde retningen hvis du først ut og reiser. Men vi kan ikke gjøre mer av dette her nå. Nå den blitt for lang, den episoden blitt for lang. Men vi skal bare seile gjennom det lille hålet her. Sånn, det går fint, og så skal vi slå oss til ro et sted hvor det trær og hvile, og det blir ut på den sandodden der ute, og jeg kan ikke se eneste. Det tjunker det fram noe mer. Det er mye tjunking her i dette spillet. Det er plutselig så kommer virkeligheten fram, akkurat som man nok aldri har sett før. Men folk, her må man hvile, sånn. Sånn. Båt. Ikke forsvinn, båt. Vi skal bare opp her og snakke med grisene. Hallo, gris! Kjenner du Gunther? Ja. Nei, vi har mat. Vi skal, men bare lure på om du kjenner Gunther, om du vet om vi nå på vei hjem, eller om vi på vei bort. Vet du det? Ok. Ja, det får være det. Grisen står og ser utover havet med en litt melankolske gris. Forresten så ser han ikke utover havet, han ser rett inn i skogen. Fint det, ha det godt!